Mal geschaut. Ui, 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 ui. Fy faen, det var ubehagelig. Hva i verden er det her da, Tom? Ja, en andre etasje med fire dører er det jeg ser, men... Dette var veldig rart. Så vi ser. Jeg vil inn her. Her er det ikke bra. Her sover det en baby, ser jeg. Der er det ikke bra. Den babyen tror jeg er forferdelig urolig. Det er på natta at hun våkner og hyler og kan være litt redd. Den som ligger innerst i den senga, akkurat som noen har med seg trauma, vet du noe? Den som ligger innerst? Den som ligger innerst. Den som ligger innerst har noe med seg, og den som ligger ytterst har en bestemor på fars side. For meg å passe på. Ja.